Dette er oksen 12032 Torland. Oksen kommer fra Morten Torland på Fitjar i Hordaland. Det er en hornet okse med en spenn og litt annerledes avstamning. Den er 11797 Soltveit som far og 11538 Ålgård som morfar. Og på slektstre finner vi også farfar 10876 Økland og mormors far 10432 Velsvik. Og dette er mer kjente og mer brukte okser. Oksen har en ganske jevn egenskapsprofil med gode verdier for melk, kjøtt, lunne, fruktbarhet og jurhelse. Og av svakheter så kan du nevne proteinprosent, andre sykdommer og hasevinkel. Thank you.